Hallo, mitt... Nei, jeg klarer ikke! Hei, mitt navn er Fanny Myhrvold. Jeg handler veldig mye brukt, blant annet på Finn. Jeg har akkurat blitt tobarnsmamma, og det er veldig dyrt. Så i dag så har jeg tenkt til å lage en gammel, litt sliten seng, om til en ny katteseng. Det er masse skatter å finne på Finn, bare man er litt kreativ med søkeordene. Hei! Det kom fra en seng. Ja, er det du som er fan? Det er jeg. Kom inn. Ja. Takk. Ja, det her har generasjoner ligger, skjønner du. Ha det godt. Tusen takk. Bare hyggelig. Ja. Det jeg har tenkt å gjøre med den senga her, er å ha et katteansikt her. Den senga her er jo sånn som starter fra babyalder. Og så kan man ha den til man blir mye eldre. Da begynner vi! Her har vi de tingene jeg trenger. Det er pensler, maling. Disse fargene skal jeg ha. Sort, hvit og rød, som jeg blander ut selv i forskjellige nyanser. Rørepinne og viskelær og blyant. Det jeg har gjort nå er å bruke blyant, viskelær. Tegne ansiktet på katten på forsiden. Her på siden så lager jeg kroppen litt sånn bølgete. Litt kjedelig hvis den bare er helt rett. Det er ikke noe vits i å bruke masse penger på maling når man skal gjøre sånne prosjekter som det her. Da er det bedre å ta noe man kanskje har fra før og blande det sammen. Det jeg også pleier å gjøre, det, som jeg synes er veldig kult, er å for eksempel gå over her og ned, altså at man ikke alltid gjør ting innenfor den satte rammen, da. Hvis du har lyst på en litt blasse rosa farge, sånn som jeg liker, så tar du en liten dash svart oppi, og så rører du. Ok, nå er vi klar for tusjene. De linjene her har vi jo spart. Nå skal vi bruke de på å tegne rundt, så vi får en fin overgang mellom figuren og bakgrunnen. Voilà! Oi! Voilà! Da har vi en seng. Følg med videre for å se hva vi kan lage og putte opp i senga.